Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. I dag så skal jeg vise dere hva vi fikk i juni-esken av Glossybox. Det er bare meg i dag, så beklager det, men Pia er ikke bra. Hun ble syk siste dagen vår i København og måtte ligge i senga, og jeg hadde veldig lyst til å få ut denne videoen her så kjapt som mulig. Så da blir det bare meg, men det overlever vi. Vi river opp esken. Det første som jeg ser her er et lite blad, og det er med Tone Damli Aaberge, fordi det er hun som har vært med å designe esken og sikkert da plukket ut det som er oppi. Da er det et eksklusivt intervju med Tone Damli Aaberge inni her. Hun heter nå bare Tone Damli, tydelig. Det er det eneste som står her, skal vi se. Så har ikke jeg lyst til å se hva som var der, for det er det vi får opp esken. Esken er så skikkelig fin og... Jeg holdt på å si gullfarge, men han er ikke det, han er bare sånn forskjellig gulfarge. Og så står det, every summer has a story. Og det er så sant. Så da bare hopper vi oppi her. Se, så fint! Jeg liker det. Det første vi har fått med er en Rituals, The Ritual of Sakura. Ok. Det er en Sensational Foaming Shower Gel. En sånn her har vi hatt før, og den er veldig morsom å bruke. Skal vi se om vi... Lukter veldig friskt og godt, og... Ja, det er alltid morsomt med ting som skummer, tenker jeg da. Det her er 200 ml, som da er full størrelse, og den koster 90 kroner. Så har vi fått en liten tube med RFSU Intim Easy Shave Gel. When shaving reduces skin irritation. Så det her er da helt sikkert til å barbere private partsen sin med. Skal vi se, det her er 40 ml. Og den koster 59. Ok. Så har vi fått med en liten sånn, jeg håper på å kalle det farveblyant, men det er jo ikke det der. Det står PBJ Smoothie Stick Creamy Lip Crayon. Og fargen er Guava Nice Day. Den var litt fancy. Og det er da The Beauty Crop. Og den koster 130 kroner. Me like! Den var utrolig fin. Akkurat sånn farge som jeg liker. Vi har også fått med en RFSU Cooling Balm. Og det er da etter barbering, og den skal reduce red spots. Så da må man smøre seg inn med den. Så har vi fått en Hawaiian Tropic Satin Protection Ultra Radiance Sun Lotion, eller solkrem. Det her er full størrelse, og den koster 75 kroner, og jeg synes det er veldig kjekt da med så liten, for den går for fin plass i strandveska eller i sekken når du skal ut og gå tur og sånne ting. Altid, alltid kjekt. Så har vi et mineral powder fra Glacel Visage, vi har fått fra dem flere ganger. Det ser sånn ut, og det er vel en bronzer, tenker jeg. Med veldig mye glitter i, men fargen var veldig fin. Umulig å se, kanskje, men... Jeg likte fargen veldig godt. Nå er ikke jeg den personen som bruker mest bronzer og sånn, men jeg synes den var veldig bra. Det koster vanligvis 89 kroner for 20 gram, og det her er 11 gram. Så halv pris da. Halv størrelse og halv pris. Det siste vi har fått er den maskaraen her. Det er en vannfast maskara, noe som er veldig bra, for jeg har ikke noen vannfast maskara. Det er fra Icona Milano, og den koster 159 kroner, noe som vil si at... Den her koster da 20 kroner mindre enn det vi har betalt for hele esken. Noe som gjør denne esken her veldig, veldig bra i verdi. Så jeg gleder meg masse til å prøve den. Jeg skal ikke åpne den nå sånn at jeg kan spare den litt. Men jeg må jo si det at denne esken her er veldig, veldig, veldig bra. Jeg likte esken som Tone Damli har vært med på å satt sammen. Hvis det er det som har skjedd. Men som vanlig så skal vi jo velge ut en ting som vi er minst excited for. Og en som vi er mest excited for. Og da begynner vi med minst. Minst excited er jeg for de to produktene her. Bare fordi at... Altså, hvor spennende kan det være egentlig? Så da bare... Dem er vi minst spente på. Mest spent på er jeg på den her. Det er bare fordi at det kan gjøre dusjingen litt morsommere.
Fordi hvem har ikke lyst til å smøre seg full av skum og morsomheter? Så jeg tror den her blir veldig bra. Plutselig har den lukta fantastisk godt, og det er jo alltid bra. At det skal lukte godt av både meg og dusjen når jeg er ferdig med å dusje. Som sagt, så synes jeg den esken her var veldig bra, en veldig bra verdi denne måneden her. Tusen takk for at dere så på. Legg igjen en kommentar om hva dere synes om månedens Glossybox. Jeg linker Glossybox og all informasjon under. Jeg har også en sånn link som dere kan trykke på hvis dere har lyst til å abonnere på Glossybox, så kan dere gå gjennom den linken, og så får jeg litt ekstra poeng på siden. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!